Men på bloggen hennes så skriver hun jo at grunnen til pausen hennes er fordi hun trenger litt ro fra sosiale medier. Hallo alle sammen, og velkommen skal dere være. Veldig hyggelig å se dere. I dag så skal vi se nærmere på en sterk og viktig rollefigur i Norge, nemlig Isabel Eriksen. Hun er influenseren som mener at man ikke burde unfollow folk som påvirker deg negativt, selv om hun samtidig sitter og photoshopper kroppen sin for at hun skal se tynnere ut. Jeg er lett utvei at... Jeg vet ikke, jeg sliter fremdeles litt med å ta inn over meg at det på en måte er YouTuber og bloggere og andre typer influensere som er de mest innflytelsesrike folka i landet. Men ja, uansett da, til dere som ikke vet hvem Isabel Eriksen er, så er hun en såkalt influencer. En influencer vil altså si at du ikke har noe talent, men at du har veldig mange følgere som du kan få til å kjøpe ulike ting av deg. Litt sånn som de folka her da. Og når det kommer til innholdet hennes, så ja, dere kan jo ta en liten titt selv. Så noen av dere spør kanskje, men Tappe, hvorfor i helvete bryr du deg om en blogger og tidligere Paradise-deltaker? Nei, altså, nå skal dere høre her, altså, fordi for nøyaktig en uke siden så ble vår kjære Isabel dømt til 90 dagers fengsel for brudd på straffeloven paragraf 273, kroppsskade, og dere kan ta og lese selve paragrafen her da. Og jeg tenker at det finnes vel ikke noe bedre måte å utforske den saken her på enn å lese dommen. Og ja, da mener jeg ikke at vi skal ta og lese hele dommen, fordi den er på 12 sider, og deler av informasjonen som er i den er ganske kjedelig. Men jeg kan i hvert fall ta og guide dere til hele greia, og så kan vi ta og lese de viktigste punktene sammen da. Så, la oss starte. Fornærmede Jens var lørdag 24. februar 2018 på fest i Bononveien 2A i Oslo sammen med sin kjæreste Anne. I den aktuelle leiligheten bodde Julie og en jente ved navn Ingvild. Begge disse var til stede på festen sammen med Katrine, Solveig, Julie og Anusha. Etter hvert, trolig ved 23-tiden, kom tiltalte til stedet. En stund etter at Isabel ankom, oppstod en situasjon mellom Isabel og fornærmede. Det er ikke bestritt at Isabel kastet eller slengte et glass eller en flaske mot fornærmede som traff han i pannen. Lagmannsretten kan ikke si med sikkerhet om det var et glass eller en flaske som ble kastet, og det er heller ikke nødvendig å ta endelig stilling til dette. Fornærmede fikk et kutt på 2 centimeter i pannen, som samme natt ble sydd på legevakten med 4 sting. Han har fortsatt synlig arr etter kuttet. Det er ikke tvilsomt og heller ikke bestritt at Isabel objektivt har påført fornærmede en kroppsskade. Det springende punkt i saken er om skaden er påført ved en ubevisst reflekshandling, eller om den er påført forsettlig. I den nærmere vurderingen av om det kan legges til grunn som bevist utover enhver rimelig tvil, har lagmannsretten delt seg i et flertall og et mindretall. Flertallet, lagdommer Norheim, lagdommer Stensvik og meddommere Grundelund, Veiby og Bjune, har kommet til at Isabel er skyldig i forsettlig kroppsskade. Flertallet utelukker at Isabel kastet glasset eller flasken mot fornærmede i ren refleks. For å bedømme om kastet var en ren reflekshandling, er det sentralt å ta stilling til hva som skjedde rett forut for kastet. Isabel har forklart at grunnen til at hun kastet eller slengte fra seg glasset i ren refleks, var at noen nettopp hadde kastet en drink, altså innholdet i et glass, i ansiktet hennes. Ut fra bevisførselen utelukker flertallet at dette har skjedd rett forut for Isabels kast mot fornærmede. Fornærmede har benektet å ha kastet en drink i ansiktet på Isabel. Fornærmedes kjæreste, Anne, forklarte derimot at hun kastet en drink i ansiktet på Isabel, etter at Isabel hadde kastet glasset / flasken mot fornærmede. Fornærmede og hans kjæreste kan i utgangspunktet ha en interesse i å tone ned fornærmedes forutgående opptreden. Flertallet kan imidlertid ikke se at dette er tilfellet her. Deres forklaringer støttes av forklaringen til Solveig. Solveig kjente hverken fornærmede eller Isabel og var på festen fordi hun kjente Julie som bodde der. Hun fremstår som et nøytralt og nøktern vitne uten bindinger til noen av sidene i saken. Hun hadde drukket 1 flaske vin over flere timer og var ikke særlig full. Flertallet finner grunn til å tillegge hennes vitneprov betydelig vekt. Solveig forklarte at Isabel reiste seg og kastet med høy arm. Hun beskrev i retten at Isabel hadde et sint ansiktsuttrykk da hun kastet. I avhør har Solveig forklart at Isabel ble helt svart, hvilket hun opprettholdt i retten. I retten forklarte Solveig på spørsmål at Isabel hadde åpne øyne og ikke så våt ut i ansiktet. Også vitne Katrine forklarte og viste at hun så Isabel kaste med en høy arm forover. Isabels forklaring om at hun kastet i en ren reflekshandling stemmer ikke overens med beskrivelsene fra overnevnte vitner om Isabels armbevegelse og ansiktsuttrykk, og fremstår ikke troverdig. Isabels reaksjon da hun etter hvert kom ut av badet og tilsynelatende er uforstående til situasjonen, kan ikke tillegges avgjørende vekt. Videre kan ikke det at vitne Katrine hørte noe smelle i veggen som fremstod å være nærme, tilsi at
Isabel da hun kastet allerede har blitt kastet sprit på. Det var en liten leilighet med kort avstand mellom de tilstedeværende, og hennes vitneprov kan etter bevisbildet for øvrig ikke tilsi at fornærmede kastet et glass med sprit mot Isabel før hun selv kastet mot han. Dessuten stemmer ikke Isabels forklaring om at hun fikk så vondt i øynene etter å ha blitt kastet sprit på at hun løp rett inn på badet, overens med Annes og Solveigs forklaring om at det hadde vært en konfrontasjon mellom Anne og tiltalte på kjøkkenet etter at Isabel hadde kastet mot fornærmede. Både Anne, Solveig og fornærmede har forklart seg om en slik konfrontasjon, og flertallet finner ikke grunn til å betvile dette. Det fremstår sannsynlig at det var Anne som kastet innholdet i et glass i ansiktet på Isabel. Slik flertallet ser det, er det imidlertid ikke nødvendig å komme til bunns i det. Under enhver omstendighet hadde ikke Isabel fått kastet sprit i øynene da hun selv kastet et glass eller en flaske på fornærmede. Det er ikke tvilsomt at da Isabel kom inn på badet, hadde hun nettopp fått sprit i øynene. Hun kom inn på badet etter konfrontasjonen på kjøkkenet. Flertallet viser til at hun da var våt i ansiktet, og hva hun sa til de andre som befant seg på badet. Alt i alt er flertallet ikke i tvil om at Isabel ikke handlet i refleks, slik hun har forklart, men at det var tale om et bevisst kast i retning av fornærmede. Kasting av glass eller flaske mot noens hoderegion har et stort skadepotensial. Flertallet finner det bevist at kastet må ha skjedd med en viss kraft, og ikke med en slik slapp slengebevegelse som Isabel demonstrerte i retten. Dette underbygges også av skaden foran. Flertallet er overbevist om at Isabel i det minste har hatt en sløret noe uklar oppfatning om at det var sannsynlig at hun kom til å påføre fornærmede en skade. Hun har dermed forsettlig overtrådt straffeloven paragraf 273 og skal dømmes for dette. Spørsmålet er så om fornærmedes eventuelle provokasjon i forkant av at Isabel kastet et glass eller en flaske på han, må lede til et fradrag i straffen. I denne vurderingen har lagmannsretten delt seg i et flertall og et mindretall. Flertallet meddommere Belmati Nyberg, Bjune, Veiby og Alten har kommet til at det ikke kan utelukkes at fornærmede har opptrådt svært provoserende i forkant av at Isabel kastet glasset eller flasken på han. Flertallet viser til flere vitneforklaringer om at fornærmede både direkte overfor Isabel og overfor andre i Isabels påhør ga krenkende og nedsettende karakteristikker av Isabel. Lovbruddet er dermed i betydelig grad foranledningen av fornærmedes forhold, straffeloven paragraf 78 bokstav C. Dette må lede til et fradrag på en måned, slik at Isabel dømmes til fengsel i 90 dager. Mindretallet, lagdommer Norheim, lagdommer Steinsvik og meddommer Grunde Lund, er av den oppfatningen av at de forutgående ytringene til fornærmede ikke kan få virkning utover at slaget som nevnt ovenfor ikke tillegges vekt som straffeskjerpende. I alle fall, de vesentligste av ytringene falt som en direkte følge av at fornærmede ble slått i ansiktet av Isabel. Mindretallet stemmer derfor for at Isabel dømmes til en straff av fengsel i 120 dager. Det foreligger ikke øvrige formidlende momenter. Det er ikke tale om en saksbehandlingstid av slik varighet at det får noe betydning for straffen. I tråd med flertallets syn skal straffen settes til fengsel i 90 dager. Wow, så spennende! Det flotte forbildet til norske småjenter Isabel Eriksen skal i fengsel! Ja, altså, det skal jo selvfølgelig også sies at dommen ikke er rettskraftig per dags dato, men ettersom det er veldig lite sannsynlig at Høyesterett kommer til å behandle anken, så er det ganske trygt å anta at denne dommen blir konkluderende for hele saken. Det er nok også viktig å understreke at man ikke burde ta utgangspunkt i at alle dommer i det norske rettsapparatet spytter ut stemmer, men ettersom det var en gjennomgående konsensus blant vitnene om hendelsesforløpet i denne saken, er i hvert fall jeg komfortabel med å basere min kritikk på den. Og jeg tenker at selve handlingen snakker for seg selv her. Det er ingen som trenger meg til å forklare dem at det å hive et glass i trynet på en fyr er forkastelig. Så det jeg heller har lyst til å rette søkelyset mot er fremgangsmåten til Isabel i denne saken her. Fordi først og fremst så var det hun som var den første som anmeldte dette forholdet etter denne festen, og da tenker jeg litt sånn, altså, hvor virkelighetsfjern er det du må være for å knuse et glass i trynet på en fyr, for så å anmelde han for det? Altså, det er jo mye av landsemnivå her. Nummer to er måten Isabel løy i retten. Det første hun løy om var hendelsesforløpet, og så løy hun om at hun hadde handlet i refleks. Og for meg så er det å lyve i retten en av de klareste indikasjonene på at man ikke har tatt inn over seg og lært av det man eventuelt er dømt for. Men uansett, konklusjon, Isabel Eriksen er et forferdelig forbilde, og jada, jada, jada. Det er egentlig ikke det som er hovedfokuset i denne videoen her. Det jeg nemlig ønsker å fokusere på, det er mediedekningen av denne saken. Fordi alle norske medier som omtalt denne saken har valgt å anonymisere Isabel. Og nå tenker jo sikkert mange av dere at ja, men det er jo på grunn av Vær varsom-plakaten. Men hvorfor gjaldt ikke de samme spillereglene rundt for eksempel omtalen av fyllekjøringen til Petter Northug? Kan det være at norske mediehus følger Vær varsom-plakaten litt sånn det passer dem? Fordi denne saken er vel til allmenn interesse. Norske foreldre burde vel bli informert om at forbildet til de 10 år gamle døtrene deres er kriminell? Eller? Og ja, jeg har selvfølgelig kokt sammen litt kritikk mot NRK i dag også. Fordi i saken mot meg så var det tydeligvis nok at jeg bare hadde blitt anmeldt for å henge meg ut med fullt navn og bilde. Mens med Isabel Eriksen så blir hun anonymisert til og med når hun er tiltalt. Men, altså jeg vet ikke, det kan jo være at det er til mer allmenn interesse at jeg sier slemme ord på internett enn at Isabel Eriksen kaster glass i ansiktet på folk.
Og det heller ikke bare media som har vært skyldige å dekke over denne saken, men nettverket til Isabel, Splay, har jo ikke kommet med en offentlig uttalelse. Jeg har diskutert det her med en del andre, og det vi blant annet snakket om er for eksempel Uber eller apper som for eksempel tilbyr barnepass. Med dem så forventer man jo at de det minste informerer om at menneskene som enten kjører deg eller passer barna dine, eventuelt er kriminelle. Altså selve markedsmodellen til YouTube-nettverk i Norge baserer seg på å få forbildene til barn til å lure dem til å kjøpe produkter, så jeg vet ikke helt om ledelsen i Splay føler at de bærer et moralsk ansvar overfor barna og ikke minst foreldrene de profiterer på. Men ja, til både Splay og media sitt forsvar så er jo ikke den dommen her rettskraftig ennå, så det kan jo være at si om en ukes tid så kommer Splay med en offentlig uttalelse, og så kommer media med fulle artikler hvor de ikke anonymiserer Isabel. Ja, og så var det bare en ting jeg lurte på da. Er det noen som vet om det er standard praksis blant YouTube-nettverk å informere eventuelle sponsorer og samarbeidspartnere om at for eksempel influenserne deres er kriminelle? Fordi hvis jeg hadde eid et firma og jeg ønsket å reklamere for produktet mitt via for eksempel en influencer, så hadde jeg på en måte forventet at nettverket til den influenseren kom til å informere meg om dersom for eksempel influenseren var, si, kriminell da. Men det kan jo være at Splay allerede har informert sponsorene til Isabel om at hun er kriminell. Og det burde jo ikke være så veldig vanskelig å finne ut av. Vi kan jo bare spørre dem. Adjø.